Ja, president. Det er ikke sikkert det hadde vært så veldig nødvendig å ta ord i denne saken, fordi jeg synes det har vært fokusert godt på utfordringene så langt, og det har vært en saklig og god dialog her. Selv om jeg sånn egentlig sitter og savner et litt mer aktivt engasjement for å legge til rette for å benytte lærere fra andre land, ikke minst i språkopplæringen. Grunnen til at jeg tok ordet det er det at jeg må innrømme at for min egen del så har bildet av språklæreren i skolen endret seg betraktelig. For fra egen erfaring så har jeg altså et bilde av språklæreren som en særdeles dedikert lærer, der det var sånn at engelsklæreren var i et engelsktalende land på hver eneste ferie det var mulig, og kunne alt om det landet og deres skikker og alt de driver med. Og lenger opp i systemet så var fransklæreren i Frankrike og så videre. Var veldig dedikert til det. Og så opplever jeg altså nå, både i barneskolen og i videregående skole, at det er ikke sånn lenger. Verden forandrer seg. De gode, gamle lærerne som hadde fordypning og som var virkelig engasjert i de fagene, de er ikke der lenger i samme grad. Og det er en annen type lærere som er der. Og jeg må jo si det at jeg blir sjokkert. Jeg har selv barn i barneskolen. Når jeg opplever at mine døtre som går i 6. klasse, altså har engelskundervisning i form av den gamle kassettspilleren som er lurt unna, og det gamle klassesettet med kassetter, der det går på repeat after me i forhold til en kassett. Det er ikke spesielt god og moderne engelskutdanning, men det er kanskje det tryggeste for en lærer som ikke er trygg på faget selv, og det viser resultatene. Det er selvopplevd. Eller så er det altså sånn at jeg flere ganger det siste året har gjort det samme som statsråden gjør, møtt mange elevgrupper. Og jeg har opplevd gang på gang at dette tar de opp selv, uten at det løftes frem av oss, som en utfordring. De har for dårlige språklærere, kommer de til oss og sier. Og da er det jo viktig å ta det på alvor. Det vi aller helst vil er selvfølgelig, som statsråden var inne på, å utdanne nye og gode norske lærere med god faglig fordypning i språkene, så dermed kan være helhetlige lærere for elevene og greie det godt. Men vi er ikke der per i dag, og vi vet at det er en utfordring per i dag, og da er det spørsmål hvilke tiltak kan vi gjøre på kort sikt. Jeg er helt enig i at de generelle kravene til lærere, også de som eventuelt kommer fra utlandet, må gjelde. Og jeg ser for meg at skal en kunne gjøre dette med engelsklærere eller andre språk, så må det være lærere som går inn i team, som går inn i en sammenheng. Når statsråden sier det opp til fylkeskommuner, kommuner eller KS, så forstår jeg det, fordi at ansettelsesforholdet ligger der. Det må være stillinger, det kan være samarbeidsstillinger, og det tror jeg det mange steder kunne være, og at en kunne organisere dette mellom flere skoler og kanskje flere kommuner. Men det betinger jo at problemet erkjennes også i skolen, i kommunen, og at de setter fokus på det. Det jeg håper at en oppnår med denne interpellasjonen som Elisabeth Aspaker har framsagt, det er at vi får oppmerksomhet på at dette virkelig er en utfordring som vi må ta på alvor. Jeg håper statsråden kan være med og si at dette er noe vi vil gripe fatt i og gjøre. De ansvarlige har et hovedansvar for å gjøre det. De som ansetter og de som har stillingene. Men jeg håper også at statsråden kan være med på å peke på muligheten for å hente gode lærere, gode pedagoger, der det nå er ledige pedagoger i andre land, legge til rette for overganger slik at det kan være en god løsning å hente de hit til landet, der blant annet realkompetansevurdering er en del av det. Og kanskje statsråden også ville være villig til å ta en aktiv henvendelse overfor KS og se om de kan ta dette videre i systemet, fordi vi får så mange tilbakemeldinger fra elever om at språkopplæringen er en utfordring i dag, fordi at lærerne ikke er gode nok. Det er ganske spesielt når barneskoleelever kommer og sier det, og det er jo fordi at de er borte i språket så mange andre steder, at de opplever dette konkret. Så det var utfordringen til statsråden, aktiv deltagelse for å løfte dette kanskje fram som et godt alternativ.